with every chapter, how you engage. I read your story, you lead me on to your stage. You get a breeze, draw a sky, you paint a little by little, since our ideas came alive. So could we think the world of you? And I think I start to see it too. Eller skal vi ned i morgen? På svømmehallen, og så skal vi gå tur med Jamie og Beata. Kanskje! Kanskje med Jamie og Beata skal vi få svømme. Det må vi. Det må vi. Der er det så gøy! Og så skal pappa filme oss på svømmehallen. Skal jeg det? Ja! Når vi plasker og pasker i badebassenget! Na-na-na-na-na, min Gud bare god. Gud bare god mot meg, ja han bare god. Og han passer på meg nå, det kan jeg stole på. Na-na-na-na-na, så enkel min tro. Jeg ser Gud, vi takker deg for i dag. Vi takker deg for at vi har hatt det så koselig sammen. Så ber vi om at du hjelper alle de barna i verden som ikke har det så godt som oss. Velsign alle som vi er glad i, og hjelp oss til å være snille og kjærlige mot alle som kommer på vår vei. Så legger vi morgendagen i dine hender, kjære Jesus. Takk deg for i dag. Amen. Natta. Natta.
story. You lead me on to your stage. You built a bridge, you draw a sky, you paint a picture. Hva gjør dere for noe her? Ja, vet ikke, det er, hvilken dag er det i dag? 17. mai. 2002. Oi, hjelp meg. Og det er dårlig vær i dag. Og... Nei. Ingen har suget på is. Jo. Alle har suget på is, det er kjempefint. Ja, skal vi gå da? Ja. Og dere da? Elise. Hva er det, og du da? Hæ? Amra. Å ja, og du da? Anna. Går dere i klasse sammen? Ja. Hvilken klasse da? 4B. Har dere gått i tog? Ja. Var det slitsomt? Nei. Jo, jeg er klagesår. Hva er det hvor da, få se? Hvor er du under her? Å ja, du må ta deg hele din støveren, ja. Hva skal dere nå? Gå hjem og legge dere? Nei. Hva skal dere gjøre for noe nå? Vi skal leke med foreldrene. Leke? Har dere spist noe is i dag? Nei. Nei. Da står dere i is på alle sammen. Kan vi høre et hurra for nasjonaldagen, da? 1, 2, 3. Hipp, hipp, hurra! Mange har spist nå? Sju. Sju melodier. Har du Suddenly, then, our refrain.